Drar ut. Nei. For tusen gang, det er ikke sånn det skal se ut det her. Tror at det skal være noe sånt. Likner dette helt på noe spesifikt, så vet jeg ikke hva det skal være for noe. Selvfølgelig. Der vet du. Så den går høyere selvfølgelig enn den. Da kan vi jo liksom gjøre noe sånn. Så blir det noe takgreier der antagelig. Og så må vi jo forsøke å få lukket dette her også. Det er synd å bruke ohellige blokker der da. Som til og med svimte rettens av. Da er det bare å gjøre én ting. Så får vi se da hvor langt jeg kommer med dette her. Jeg kjenner jo selvfølgelig, det er jo det jeg sliter med før også. Hvordan dette skal gjøres for å bli riktig. Og da har jeg lært meg å bruke de her hjelpeblokkene. Jeg skal klare liksom ikke jeg å gjøre det sånn som det skal gjøres. Og så må vi ikke glemme den der. Og det er her magien hender. De der blir jo fjernet selvfølgelig etterpå da. Ja, det er bare bra at det finnes noe som likner på tretthet. Jeg synes ikke taket blir så veldig normalt her heller. Vi får se hvordan jeg kommer til å gjøre. Go ahead, do it. Oh yes, babies. Ja, sikkert jeg er litt usikker. Jeg er litt spesiell. Det da. Altså, kom igjen da. Jeg tror det kan bli helt ok bygg, altså. Litt mer sånn, du vet, spennende firkantet bygg. Noen ganger så er det jo gøy å gjøre shops litt grann mer spesielle da, som gjør at det er ekstra gøy å besøke stedet og kanskje få lyst til å kjøpe ting der, så sånn at man har penger, for her er jo enkelte ting dyre på grunn av at det enten er vanskelig å få tak i, eller at det er kjempedyrt å lage, eller at det rett og slett er rare. Det kan jo godt hende det. Kommer det til å bli sånn her, ser jeg. Det var ikke så lett. Spørsmålet, kommer dette til å bli riktig? Det er det største spørsmålet jeg har akkurat nå. Kommer dette til å bli riktig, liksom? Blir den lille dotten der, ja. Så blir det en sånn en. Da tror jeg vi er inne på noe igjen. Beklager blokka. Men denne gangen ble det RIP. Jeg ser bare spille Minecraft noen ganger. Spesielt når liksom, det er så uheldig å døre av et eller annet. Dessuten, det er ikke engang noe morsomt selvfølgelig. Det synes ikke jeg i alle fall. Jeg synes det er skikkelig synd om folk skulle dø, liksom, her og sånn. Oi, vi må jo huske på dette her. Det er det som utgjør hele greia. Ja, noen ganger så synes jeg enkelte ting ser ut som navnelapper, eller du vet, ikke navnelapper, men at det skulle vært en spiller der. Ja, i dag har begge mine hovedvenner, hvis man kan kalle det det da, faktisk vært innom denne verden i dag. Skikkelig hyggelig surprise, må jeg da si. Det er alltid kjempehyggelig. Det er sånn som jeg virkelig enjoys. Du, det er det eneste jeg ikke helt forstår hvordan det skulle være mulig på denne tiden av døgnet. Men det er tydeligvis sånn det er. Vi sikker på dette her, ja.
er jo sant som det skal sies. Kunne vært sådd litt tvil her nå. Sånn. Det var ikke verre enn det. Jo, for jeg tror taket må liksom bli sånn. Det er det salgshuset som jeg har solgt, faktelaktisk. Veldig gøy sånn. Er det noe som jeg prøver å få liksom virkelig få ordnet nå, så er det jo nye Enchanted Books å ordne og holde på med denne backup-armen min. For som dere sikkert har fått med dere, så har vi jo fått disse armor dreams og sånt, og jeg ønsker meg jo da en backup-set med alle de trim-typene på, for det kan fungere veldig fint som en veldig grei backup hvis det skulle hende noe. Og nå er jo min venn dessverre et sånn da bevis på at sånne uheld, ja, de kan skje når som helst og nesten hvor som helst. Det kommer an på hvor forsiktig man er, har man glemt bort noen ting, og ja, som jeg sikkert sa tidligere i dag da, hvis man flyger rundt nå med eliter, så er det dessverre mye lettere for at man har et uheld når man er da spesielt i nedre, vil jeg tro, og eller steder der man møter på en masse mobs, så kan det helt plutselig bli en død. Og det er ikke like gøy, naturligvis. Og det er en skikkelig motivasjonskiller. Jeg er redd den der blokken jeg kommer at a day. Og ble det jogge meg sånn her. Men det ble sånn. Må ikke glemme det der, nei. Så jeg skjønner at det ser rart ut, for det gjør det jo jogge meg. Mine bygg bruker aldri å bli helt fulle fem. De bruker å bli innmari rare. Det er så koppanging-greie. Men jeg tror det her er et morsomt, merkelig bygg. Det ser dessverre ikke så veldig rundt ut. Det er klart at her ble det nok gjort en eller annen feil. Men det er jo fordi jeg bygget den ut litt grann også, da. Så at den har en sånn form er faktisk ikke så illefallig. Så da er jo endelig, som dere sikkert har fått med dere nå på dagens mye tidligere video som kom da på dagtid, tror jeg det var, at det nå er endelig fort restauranten. Den er ferdiggjort, og det var jo på høy tid. Ja, det er jo nesten litt gøy. Jeg forstår det, altså. Men vet, nå selvfølgelig så despawner den der akkurat. Problemet at en av mine venner døde i dag er jo at han var minus 59.000 blokker i Overworld. Må jo det selvfølgelig ha vært. Og så skulle han jo gjemmes, og da tok han sikkert, som han bruker å gjøre, nederveien. Men han hadde visst på gul hjelm og møtte på tre videskelles. Og så hadde den jo på seg elytra, og da, det er da det kan altså hende saker og ting. Og det er vel beklageligvis akkurat det som hendte. Det er et sånt uheld du aller helst ikke vil ha. Men det skjedde, og dette er pure survival, så her er det ikke annet å gjøre enn å grine, bite litt i det sure eple og prøve å reise seg atter en gang med nye backup-saker. Jeg tror det er sant han lagde seg noe nye backup-saker. Selvfølgelig er det verste å miste der, tror jeg nok ble elitran da, selvfølgelig. For det er jo ikke akkurat så lett å få tak i. Ja, du får tak i det igjen, men det er ikke sånn at det er skitmange av det. Og når det til og med går an å lage farms ut av skylker, så synes jeg selv at det er en sånn rare item. Tror det her kom til å bli lekka smekka dekka, faktisk. Bare veldig usikker på dette taket, naturligvis. Hvordan det ble og sånn. Og dersken, ja. Der satte vi i gang den der, i hvert fall. Vi må selvfølgelig ha hele vegen. Her har det faktisk gjort virket det sånn. Og her også, det var bare foran det ikke var gjort ferdig. Ja, da har man trett, så nå er det bare å kjappe på her.
Ja, det finnes sikkert ideer om saker og ting her nå. Så selvfølgelig sånn her. Så vil jeg likevel ha det sånn, liksom. Lage et eller annet gøy der seinere. Har det der inntil videre, så skal vi fikse litt grann vinduer. Og nå ble det ikke så veldig mye sånn vindusgreier, da. Og det skal bli veier her, ja. Man ser jo det at det er jo gravd ut og gjort ferdig på den måten, men det trenger jo selvfølgelig fremdeles å adde selve veien. Og det er derfor jeg måtte de land of the mud. For at er det noe jeg mangler litt grann nå, så er det jo vanlig mud. Og det har selvfølgelig stoppet meg fra å gjøre ferdig den veien. Syns nå det. Det er vel innenfra som det er gøyest å gjøre sånn. Det rett og slett blir blått. Så kommer jeg selvfølgelig å gjøre det mulig å duplisere allies, for det er jo det som er greia her. Ikke bare å hente noe, men du skal kunne duplisere slik at denne vesen, eller denne lille allien, skal bli din. Fikk en morsom idé. Jeg vet ikke annet enn at dette ligner litt grann på sånne der, nei, ikke enchanted, men sånne potions, bottles. Bare at det ikke er helt den shapen, naturligvis. Men så kan det selvfølgelig muligens se likna på noe annet. Tror det har vært veldig ålreit. Da gjenstår det å se om noe. Jeg tror neppe at det der blir noe fint. Men nå tar jeg tilbake det jeg sa. For det her ble stiligere, eller mer interessant, da, hvis man kan si det sånn, enn det jeg hadde finfint håpet på. Så det her skal vi gjøre. Der er du, ja. Ja, du er bra. Det er bra jobba, det. Jeg bare lyttet ikke godt nok, sikkert. Jo, sånn her skal vi gjøre det. Det har vært stiligst på den måten, sa vi. Det har vært litt sånn, du vet, annerledes, og det er det jeg liker ved det. Spesifikt utseende. Alla koppang. Ja, jeg kan sikkert gjøre noe sånt. Sånn. Ja, det ble en merkelig fin detalj dette her, altså, til selve huset. Man må jo nesten undre seg på hvor den ideen kom fra. Man får jo skylde på at jeg er nok en gang overtrøtt, og da er det litt farlig med de der ideene, du veit. For de har med å komme akkurat der og da. Det er en av de versjonene, ja. Ok, greit. Der er det vindu. Det skal selvfølgelig bli et gulv. Medan jeg undres på hva slags type gulv det skal bli. Ja, jeg vil jo holde på med dette taket, da, på sett og vis. Så det jeg trenger nå, er å leke mye mer med disse ideene. Oi, hva har vi gjort her, liksom? Det var litt merkelig. Ja. Ja, folk er forskjellige, vet du. Så det er kanskje ikke så veldig, veldig rart i. Her må noen spise neddetrær til frokost igjen veldig, veldig snart. Men sorry meg, er jeg blindet? Eller hva hendte med mine planker? Har jeg kasta de inn i en kylker? Ja. Ser man det, ja? Sånn kan det gå. Ok. De her plankene sier at dette er bare hjelpeblokker, ikke gjør dette en grei takk. Ja, jeg antar det der er en merkelig forlengelse. Så jeg ønsker selvfølgelig å gjøre det sånn først her, da. Og da blir det en sånn en, selvfølgelig.
det var litt merke. Nei, det er jo ikke merke, for jeg er jo ikke like langt baki her som det er helt foran. Heldigvis har ikke de der dyra klatra over. Men jeg har sett at Madonna 91 sine kameller klarer å klatre ut, og de, altså jeg har jo det nærmest veldig, veldig liksom det hun har, så jeg skjønner ikke hvordan de får det til. Ja. Nei, hvordan kommer dette til å bli? Det er et godt spørsmål, det, egentlig. Yes. Wow. Oi. Sollyset mitt. Ja. Her er det vel ikke så mye å få gjort, tror jeg. Annet enn man gjør det der. Men det finnes jo flere måter å gjøre dette på. Ok, for ikke gjøre det litt grann morsomt og litt grann spennende her òg. Det går fint an, det, å leke med en sånn type tak i det. Sånn. Det ble selvfølgelig sånn der, da, men litt høyde på dette her er ekstra gøy. Så kjøre på med en sånn her. Det tror jeg blir utmerket. Der var jeg nær på å begynne å synge igjen. Hjelpes. Det er fengende låt, OK? Det husker jeg til å si at det vet jeg ikke om det kommer til å passe inn. Hvorfor blir ikke dette sånn som jeg ville? Jeg er redd jeg ikke forstår den, altså. Ja, for da blir den litt sånn, ja. Kanskje det, ja. Jeg vet ikke helt om det blir en greie, dette her. Men jo visst, det var på sett og vis litt grann morsom. Morsom nok til at jeg vil ha det sånn. Men vil jeg egentlig det? OK, så er ikke dere blitt venner engang nå, da? Da gjør vi sånn. Selvfølgelig er det så rart at hvis jeg ikke kompliter dette her på et vis. Her gjorde vi det igjen, da, vet du. Oh, vært det natti-natti igjen. Jeg tror jeg skal ha det så rart som dette her, faktisk. Får vi se åssen det blir på den andre sida. Det her vart merkeligst på alle verdens måter. Men jeg fikk ytterligere en idé, tydeligvis. Er det bare å passe seg for ideene mine, si. For de har det med å bli litt crazy bananas når man er overtrøtt. Det er her jeg mangler. Sånn, jeg tror det blir ganske stiligst på grunn av at det blir liksom så unormalt. Det blir det rareste laget, det blir det. Hvis jeg bare får gjøre det, da. Sånn. Beklager hvis det hørtes knekk og knas. Sånn. Det er det som er litt merkelig i dag. Hei. Hva hendte der, liksom? Hæ? Og sånn, ja. Ja. Yes og yes. Og da det er jeg litt usikker på åssen det der kom til å bli. For det kan hende det der er egentlig er den andre siden. Det kjentes veldig sånn ut, egentlig.
Det er klart vi skal gjøre dette så greit som det går an. Oi, sånn. To feil. Ja, det her det kreves konsentrasjon. Verdens merkeligste bygg. Gud hjelpes. Så fort den blir sånn, rett og slett. Blir rart. Jeg klarte en gang i livet, that's it. Jeg klarer på en måte ikke å få det til på samme måte igjen. Men problemet er bare at jeg aner ikke hvordan det har blitt gjort. Hello. To you too. Du, det er alt for trett til å tenke så mye. Så det vet jeg ikke. Var en spesiell grei. For da har ikke jeg fått med meg det, altså. Det her vart om intet annet veldig merkelig. Det høres ut som knurrende ulver. Noen ganger, altså, de dyra der. For ikke snakke om at vi har flere versjoner av dette her, da, tydeligvis. Ja, ja. Kjør på! Jeg er klar, jeg. Så var denne sånn, naturligvis. Så blir denne sånn, tror jeg. Det kan hende at ting blir gjort feil her, altså. Det er litt vanskelig å gjøre denne... Ikke denne siden, men dette her. Merker jeg jo med en gang. Litt mye konsentrasjon, og et håp om at det skal se ok ut. Da er det vel en side som ikke er blitt gjort, regner jeg med. At det er derfor det ser litt rart ut. Sorry, what? Unnskyld. Sjekk ut det, ja. Sånn, da skal jo selvfølgelig du bare være sånn. Kjentes veldig som du skal sånn. Huet mitt overtenker. Det er det som hender nå, vet du. Så var det denne siden, da. Får vi se hvordan dette blir. It feels weird, yo. Nothing else than that. Sånn. Say what? What? In the what, what, what? Skal vi den bli sånn, eller? Det er stadig sider som ikke har blitt jobbet med her, ser jeg. Så måtte gudene vette hvordan det her skal gjøres. Oi, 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 ski, poi, ski. Nå må det bli ferdiggjort her. Og her, hvis jeg snakker om at nå må vi gjøre noe her snart. Det er det som blir feil, da, vet du. Jeg tror det er sånn, men at det skal være sånn her, egentlig. Hvordan fikk vi til det der nå, da? Mistake are made by an accident. Jeg er ute av konsentrasjon. Jeg vet ikke nesten hva jeg gjorde her engang. Det er tydeligvis noe der i hvert fall. Og der merkelig nok. Men vi har jogget meg
En hel side her om intet annet. Ja, det er det jeg sier, at du har liksom de andre òg, men om vi ikke tar litt feil, så gidder vi ikke det, eller? Ja. Så er det forsiden, da. Den er ikke gjort ferdig, nei. Ja, må det bli sånn? Det bare må bli sånn. Har gjort det på denne siden, ja. Er det gjort muligens riktig nå, eller? Det kjennes aldri sånn. Du kan selvfølgelig gjøre med en pickaxe, men det kommer ikke så fort i vei med å gjøre det sånn. Da blir det sånn. Så blir det den her litt sånn, tror jeg. Den blir litt sånn. Det ble jo spennende, dette her, da. At vi gjør denne sin sånn først. Ja. Skal nok finne på noe muffins puffins her. Noe morsomt nå. Og kan du trygt og godt si at tenkeren, den er litt grann broken nå, altså. Tenkeren, den har visstnok fått kjørt seg. Say what in the what? Og hvorfor er dere så merkeligst gjort da? Nå må hunden flytte på seg, ellers går det i riktig dårlig for dyret. Excuse me, men så dere sånn ut, eller? Du så sånn ut, ja. Åssen skal jeg vite det, da, liksom? For da har du en sånn oppå deg. Som gjør det til at det skal se sånn ut, ja. Jeg tror vi er inne på sporet nå, altså. Ja, det har jeg sikkert glemt bort. Hjertelig tusen takk for follow på min Twitch-kanal. Takker for alle subscribers på min YouTube-kanal. Veldig hyggelig om du kjenner for å trykke på liker, altså liker. Gjerne turn on the notifications. Subscribe og kommenter. Så får vi se til at man kanskje blir ferdig veldig snart nå. Sånn. Ikke vær redd. Her skal vi gjøre det merkeligst. For det ble liksom aldri slik som jeg ville ha det. Men som sagt, her har jo jeg selv gjort det veldig merkelig. Så det er bare meg sjøl å takke at det har blitt så merkelig som det har blitt. Men jeg syns det ble spennende på den måten også. Det er jaggu meg ikke så lett å gjøre sirkler. Det er sikkert et eller annet som jeg har gjort feil, at det ikke er 8 blokker, men 7 muligens. Det er jo det jeg ikke husker helt av. Og her har vi et sånt problem. Jeg skal opp på et vis. Sånn. Så ble det sånn. Nei, det ble ikke sånn. Det ble sånn. Hva er det jeg ikke har gjort der? Ok, så det ser sånn ut der. Da skal det se sånn ut her også, selvfølgelig. Litt sånn. Hei. Var ikke så lett, det der, si. Også den lille prikken over i den der. Pass på at det er sånne der. Thank you. Og selvfølgelig søvne bort den her natten. Og det sier at jeg har mye mer stairs.
Ja, vi får se hva som passer inn da, vet du. Jeg vet selvfølgelig ikke helt åssen dette blei. For det ser ut som en lue med sånn der topplokk-greie på. Det er det det likna på. Jeg er veldig glad at det der ikke burner i vei, da. Men jaggu meg så ble det av det merkeligste utseendet jeg noensinne vært borti. Men jeg fant det litt gøy å gjøre det sånn, da. For da blir den liksom mer unik. Hvis jeg gjør det litt sånn. Sånn, nå ble den liksom the ultimate wilderness. Ja, da får jeg nok takke for meg, for det er så seinat at det er i ferd med å bli morgen her nå. Så god natt. Ha det bra, folkens. Og husk å ta godt vare på det. Så ses vi igjen neste gang. Ja, ha det bra, folkens. Ha det.